tøft å være ung i dag, for mange. Jager etter å være så vellykket og ha det så bra. Mange ungdommer kjenner at jeg klarer det ikke, jeg klarer ikke å leve opp til dette her. Jeg tenker generelt sett at ungdommer som går rundt og ikke har det bra, bør ta kontakt med noen, uansett. Trist. Deprimert. Å være trist, da er du trist over noe. Det å være trist er mer sånn kortvarig, og deprimert er mer langvarig. Jeg er sikker. Sånn, deprimert kan jo være litt alvorligere enn å være trist. Men å være deprimert, da tror jeg at det er en mer sånn ting hvor du ikke kan løse det selv. Det skal være lett for ungdom å ta kontakt hvis de har psykiske problemer. Da kan de ta kontakt med fastlegen sin eller skolehelsetjenesten, det vil si helsesøster. Og da kan jeg hjelpe dem til å ta kontakt med fastlegen, for de gjør det som regel i liten grad selv. Ofte ringer jeg til fastlegene for dem, mens ungdommen selv sitter og hører det jeg formidler, eller skriver et skriv til fastlegen som kan brukes til en videre henvisning. En skolepsykolog kan sammen med eleven ha noen samtaler og finne ut hva dreier dette seg om. Er det noe som de kan få hjelp til å regulere der og da, noen vanskelige følelser, eller er det ungdom som trenger mer langvarig oppfølging? Da kan skolepsykologen også henvise videre til psykolog. Det går også an for ungdom å gå på helsestasjon for ungdom. Et gratis og lavterskeltilbud som skal finnes i alle bydeler over hele landet, faktisk. Du trenger ikke bestille timer, det er bare til å komme der. Alle kommer til. Det betjenes av helsesøstre og lege. En helsesøster er ikke mor eller far, det er ikke læreren din, det er ikke vennene dine, men det er en person som kan høre på deg, hjelpe deg å sortere litt tanker og vanskelige følelser, og sammen kanskje finne litt ut hva dreier dette seg om. Hva kan jeg gjøre for å få det bedre? Som ungdom så er det faktisk en del ting du kan selv gjøre for at du skal få det bedre psykisk, eller ha det bedre psykisk. Mat og søvn og aktivitet er veldig viktige, grunnleggende ting for at du skal føle at du har det bedre. Jeg blir glad av det er å være med venner. Godt selskap gjør meg veldig glad. Være med katten min. Musikk gjør meg glad. Mat. Hvis ikke kroppen din får energi i form av mat, så blir vi nedfor. Sover du dårlig over tid, eller forskyver du mye av søvnen din, så vil du føle at tilværelsen din blir tyngre. Hvis du er litt sliten, hvis du ikke er så flink med kostholdet ditt, hvis du ikke trener så mye, kanskje føler deg litt småtrist, så vil det å skulle for eksempel drikke alkohol ofte gjøre det verre for deg. Der du egentlig ville tenkt at det skulle være motsatt effekt. Ungdommer som for eksempel drikker mye over tid, så vil mange oppleve at de får problemer rett og slett med psyken sin. Det vi ofte kan se er at det er endringer. Sånne endringer skjer ofte liksom gradvis og litt snikende. Venner som kjenner hverandre godt vil lettere være i stand til å se etter disse. Er det noen som begynner å komme for sent, kanskje blir mindre interessert i personlig hygiene, noen ytrer ting på sosiale medier. Noen ser det ofte i blikket. Noen blir veldig, de kan bli triste, de kan isolere seg mer. Når hun skal trøste meg, så vil jeg gjerne at de skal bare høre på meg, og kanskje dele noen av sine egne erfaringer. Det er mine problemer som jeg kan løse selv. Det er veldig greit hvis noen prøver å muntre meg opp og få meg til å se på den lyse siden av ting i stedet for. Hvis du som ungdom er bekymret for en annen som du tenker er deprimert, er det en god venn av deg, så sier du det til den gode vennen din, at jeg ser at du har forandret til det siste, du virker trist. Altså, vær en venn. Kjempeviktig. Når det er sagt, så tror jeg også det er veldig viktig at ikke venner prøver å være psykologer for hverandre. Jeg opplever på skolen at det ofte venner som tar kontakt med meg fordi at de er bekymret for en annen. Ta kontakt, det er det viktigste.